opp og krasje med noen i sted. Det er elsyklene som bare kommer i full fart bak, så du må jo hoppe til side. Og de gir helt blass. Det er ikke lov å sykle på rødt lys for hverken syklister, elsparkesyklister eller andre kjøretøy. Oslo i morgenrushet. Flere og flere syklister kjemper om plassen. De siste vekene har det vært en dobling i tallet på syklister her, og det kan skape kaos. Vi mangler et fellessett som alle kan være forent om, og som alle forstår og som alle vet om. Han er en ivrig syklist og sykler både til jobb og som hobby. Han har opplevd mange farlige situasjoner og merker at trafikkbildet har endret seg i det siste. Hvis det er lyskryss her i Oslo, så er det noen steder hvor jeg tidligere kanskje sto med en 5-6 andre på morgenen på vei til jobb i påvente av grønt lys. Og nå har vi 30 stykker som står og venter på grønt lys. Det som skjer da, er som regel at de 30 bryter ut i forskjellige grupper. Noen skal på fortauet, noen sykler forbi hverandre og ut i veibanen, og noen går veldig fort, og andre går langsommere. Nå etterlyser han tydeligere regler. Jeg vet at Trygg Trafikk har noen velmente regler om sykling, og de er der. Problemet er at jeg får sjelden de fôret til meg. Altså, jeg må lete de opp selv. Og de er utydelige, så det er mye rom for tolkning og vurdering underveis. Det er paragraf 3 som angår absolutt alle trafikanter, og det handler om å være hensynsfull, aktpågivende og varsom i trafikken. Syklisterne har altså regler å følge. Likevel er det mye frustrasjon over tohjulinger. Syklisternes landsforening tror sykkelkultur, eller mangel på det, er en del av forklaringen. Da handler det om å bygge en god kultur, og den kulturen den er fortsatt ung i Norge. Vi har ikke noe etablert sykkelkultur, så det er noe vi må jobbe med. Men det er ikke bare syklisterne sin feil at det oppstår farlige situasjoner. Det blir jobbet med å legge bedre til rette for deg. I Oslo har en mellom andre sett opp egne trafikklys for syklisterne, uten at det ser ut til å hjelpe akkurat her. Mellom Stavanger og Sandnes er det bygd en egen sykkelveg som er helt skilt fra resten av trafikken. Likevel er det ikke nok, mener Syklistenes Landsforening. Vi mangler jo god infrastruktur, og da kan det selvfølgelig oppstå problemer. Vi trenger et sammenhengende sykkelveinett i norske byer som mest mulig adskilt fra annen trafikk. Fra gående og fra de kjørende. Og det har vi ikke. Og da må vi også i lang tid nå leve med og sameksistere i fellesareal. Skal du være en god syklist eller vise godt sykkelvekt, så må du først og fremst tenke på å vise hensyn overfor andre medtrafikanter og overfor deg selv. Det betyr at du er nødt til å tilpasse farta di etter forholdene. Du er nødt til å senke farta når du nærmer deg krysninga. Det er en blanding av de som skal stille og rolig til jobben i arbeidstøy, til de som er på trening på sett og vis. De skal kanskje til og fra jobben de også, men det skal gå veldig, veldig fort. Og alle skal passe inn i det samme systemet. Så det er litt autobahn og grusvei i skogen samtidig da. Med de to kulturene og de to hensiktene, og da blir det ofte litt krøll. Følg trafikkreglene, tilpass farten etter forholdene, og ikke minst unngå blindsonen til store kjøretøy. I tillegg så er det alltid smart å passe på hodet sitt og bruke en sykkelhjelm.